Ikke overraskende er mitt spørsmål til kunnskapsministeren. Hvis vi er opptatt av at elevene tilegner seg gode, grunnleggende ferdigheter, er læreren viktigst. Hvis vi vil bekjempe mobbing, er læreren viktigst. Hvis vi vil forbedre oss på PISA, er læreren viktigst. Hvis vi vil forebygge frafall, er læreren viktigst. Og hvis vi er opptatt av sosial utjevning, så er læreren viktigst. Norske lærere møter store forventninger om å gjøre undervisningen mer spennende og utfordrende for elevene, og ikke minst forventer vi at lærerne skal beherske ny teknologi, og at elevene skal kunne nyttiggjøre seg dette i fagene. Etter utallige stortingsmeldinger fra denne regjeringen, hvor lærerens kompetanse fremheves som viktigst, burde alt ligge til rette for en storsatsing på lærere som Høyres leder har tatt til orde for. Om regjeringen mener alvor med sine stortingsmeldinger, så er den videreutdanningstakten regjeringen har lagt seg på pinlig ambisjonsløs. 1850 lærere i året på videreutdanning betyr at det vil ta flere tiår før norske lærere har fått én runde med nødvendig faglig påfyll. Hvis de underviser i flere fag, så trenger de flere runder for å kunne få den nødvendige kompetansen i sine undervisningsfag. Så ser vi at kunnskapsministeren på pressekonferanse om SVs programforslag lanserer mer gym og skolematreformer til mange milliarder. Etter 7 år i regjering så burde kanskje SV ha lært seg at det er noe som heter å prioritere. Så mitt spørsmål til kunnskapsministeren blir da: hva kommer først for kunnskapsministeren og SV? Kompetanseløft for lærerne eller skolemat og gym til milliardbeløp? Statsråd Halvorsen. Kompetanseløft for lærere kommer først, men skolemat og gym for elevene vil jeg foretrekke framfor skattelette til de rikeste. Så det er jo ikke nødvendigvis sånn at elevene slåss om de samme kronene og lærerne slåss om de samme. Jeg gleder meg til at den prioriteringsdebatten kommer fremover, for flere og flere har blitt oppmerksomme på at fysisk aktivitet øker læringsutbyttet. Vi får rett og slett smartere elever av det. Og de som spiser sunt, er også mer mottagelig for læring. Det er en annen diskusjon. Eller det vil si, det henger sammen med hva slags utbytte elevene får. Og vi kan jo tenke oss også at det kan være andre yrkesgrupper som kan inviteres inn i en slik modell. Men lærerens kompetanse er viktigst, uansett. Og i forgårs hadde jeg gleden av å dele ut Holmboe-prisen til en utmerket god mattelærer fra Trondheim, Nardo. Jeg vil gjerne at hennes navn står i stortingsreferatene for evig tid. Hun heter Gina Onsrud. Hun er en meget oppegående praktisk mattelærer som nettopp kan bruke den kompetansen hun har gjennom ulik type påfyll i sin lang yrkeskarriere og egne erfaringer. Og det er viktig at alle lærere får mulighet til etterutdanning og til videreutdanning. Og videreutdanningen har vi nå laget en ny modell for, og vi sørger for at de som kommunene søker etter, og kommunene har kommet bedre ut av den modellen, at de får plass på den videreutdanningen. Og så er mitt ønske, eller skal si, meget sterke oppfordring til kommunene, å benytte seg av den muligheten bedre. I forbindelse med ungdomstrinnsmeldingen så skal vi ha en egen gjennomføringsstrategi over 5 år, som tar utgangspunkt i kompetanseheving på skolenivå. Det skal gå på klasseledelse, det skal gå på lesing og skriving og regning, og det er for at lærerne skal få påfyll, og at lærerkollegene på de forskjellige skolene skal støtte hverandre i å jobbe mer variert og motiverende. For vi vet jo alle at elevene på ungdomsskolen sliter med motivasjon. Aspaker til oppfølging. Ja, jeg konstaterer at statsråden nå snakker seg helt bort. Statsråden argumenterer her for et behov som er mye større enn den etter- og videreutdanningstakten som i dag er i Norge. Hun refererer til ungdomsskolemeldingen, jeg kunne referere til spesialundervisningsmeldingen, jeg kunne referere til utdanningslinja, og jeg kunne gjort rekken av stortingsmeldinger lenger hvor læreren er viktigst. Og når da i underkant av 2000 lærere, 4000 lærere søker, men igjen får altså bare knapt 2000 lærere dette tilbudet. Revidert kommer, ingen vilje til å satse mer på det som er aller viktigst. Høyre har foreslått en modell hvor staten skulle ta et enda større ansvar for at enda flere lærere skulle få et tilbud om å heve sin kompetanse. Så jeg stiller igjen spørsmålet: har kunnskapsministeren og denne regjeringen en faktisk vilje til å prioritere landets lærere? Statsråd Halvorsen.
Jeg forundrer meg litt over representanten Aspaker, for vi har hatt mange runder om hvordan vi skulle få til det spleiselaget om videreutdanning i Stortinget. Og både lærerne og staten har kommet kommunene i møte, sånn at vi har laget en modell som mer lukrativ for kommunene nå enn den var. Og grunnen til at kommunene skal ta en del av ansvaret for videreutdanning, det at det de som arbeidsgivere for lærerne. Representanten Aspaker husker jo sikkert at Kristin Clemet flyttet arbeidsgiveransvaret fra staten til kommunene. Og da det viktig at de tar det arbeidsgiveransvaret, og en del av det arbeidsgiveransvaret det å sørge for at de ansatte får videreutdanning. Så har vi likevel gått inn med en sponsing fra statens side, som veldig lukrativ, og som har gjort at vi har flere søkere i år enn vi hadde i fjor, og alle de som kommunene med på å spleise på, stiller vi opp med fra statens side. Så mener jeg at vi har en jobb å gjøre i forhold til at kommunene må se at de ikke bare tjent med kortere etterutdanningskurs, men kompetanseheving som krever videreutdanning, og det ansvaret påligger dem.